Alle kan ikke regne med å få ubegrenset tilgang til ren norsk kraft i fremtiden, sier statsminister Jonas Gahr Støre. Diskusjonen om hvem som får blir viktig, sier han, og forteller at det ikke er naturlig at norsk kraft brukes i kryptovaluta, samtidig som de diskuterer nettopp det på Stortinget. Kan vi minne om Google-senteret i Skien? Eller hva med tyske togselskaper? Hvem er taperne i kampen om den rene norske kraften? Velkommen, Kent Andersen. Da var vi der igjen. Da var vi der igjen. Vi gjør oppmerksom på at selvfølgelig Jonas Gahr Støre er veldig flink til å styre landet, og alt går av. Ingen andre kan gjøre det så godt som han. Han gjør det best av han, alle. Han, er han, best. Han ser på saken og tar det på alvor. Og snur alle steiner. Men Kent, ja. De sier at kunstig intelligens tar for mye kraft. Men ja. Sannheten er vel at mangelen på intelligent liv på Stortinget er årsaken til at nordmenn må blø for egen kraft, er det ikke det? Ja, så det er jo mer enn nok kraft i Norge. Dette er bare sludder. Og dessuten så er det sånn at hvis man bare slutter å overføre masse kraft over til Europa, og drive å være Europas batteri, så har vi mer enn nok kraft i Norge. Selvfølgelig har vi det. Og hvis vi ikke hadde hatt nok kraft, så kan vi bare gjøre som Tyskland. Det er nemlig å bygge flere gasskraftverk. Fordi Tyskland har nemlig nå fått tillatelse til å bygge en rekke nye gasskraftverk, som riktig nok skal drives av naturgass, men de er forberedt for hydrogen. Du vet, det kommer masse hydrogen. Nei, det gjør ikke det. Men de sier at det kommer til å gjøre det. Sånn at Tyskland bygger altså gasskraftverk og bruker vår gass, så vi kunne altså bygd gasskraftverk. Og norsk industri har jo alltid vært på den måten at hvis det kommer kraftkrevende industri, så som Hydro eller andre som driver og produserer arbeidsplasser og produkter, så har det myndighetene tidlig sagt, greit, da kan dere bygge et kraftverk. Da må dere bygge deres egen kraftverk. Men Kent. Og det der er det på en måte slutt på, den tanken. Og det er jo fascinerende, for den tanken slår ikke politikerne. Nei, det er det. Den streifer dem ikke engang, at det folk med bøttevis av milliarder i lommene som skal tjene masse penger på Norge, at de faktisk må investere og skape sin egen kraft, det streifer ikke politikerne. I stedet for så sender de altså regninger til deg. Kent, ja. De skal jo det. For hør nå, det her er det som står da i denne NTB-artikkelen, som da skisserer dette med kunstig intelligens og så videre. Så NTB skriver altså, da Støre tirsdag møtte pressen for å oppsummere det siste halve året, valgte han å fremheve behovet for storskilt utbygging av havvind for at Norge skal sikre seg nok elektrisk kraft i fremtiden. Han smykket seg med at regjeringen i vår har greid å gjennomføre den første vellykkede havvind-auksjonen på norsk sokkel. Ambisjonen er om at Norge om 15 år produserer like mye strøm fra havvind som det som kommer fra vannkraft i dag. Og det vil i så fall være snakk om mange vindturbiner. Så det grønne skiftet, eller den storskilte elektrifiseringen av verden, den går ikke så bra ut, ser det ut som, Kent, til tross for at Støre forsøker å pynte seg med katastrofe etter katastrofe. Så i stedet for gass, så skal vi altså ha mer vindkraft. Ja, disse tallene er bare tull. Dette er bare tøys, og det vet alle som holder på med kraft. Altså, du kan bygge en million vindmøller, og du kommer altså ikke til å lage like mye strøm som norsk vannkraft, fordi norsk vannkraft kan lage strøm døgnet rundt, og det kan ikke vindkraft. Sånn at disse tallene er bare sludder. Jo mer vindkraft du bygger, desto mer backup kraftverk må du bygge når det ikke blåser tilfelligvis akkurat passe. Dette er noe som Støre ikke forholder seg til, og det er altså den økonomiske og den tekniske realiteten rundt vindkraft. Så det, og vi ser også det at det er altså ikke de som skal, det er heller ikke de som skal bruke all strømmen, sånn som kraftsenteret i Porsgrunn. Det er ikke de som skal bygge vindmøllene. Nei. Det er altså norske skattebetalere som skal bygge de vindmøllene for å gi Norge mer kraft, mens da, og det er urettferdigheten i det, og det er det totale kortslutningen og mangel på, hva skal vi si, samfunnsansvar bak dette vanvittige prosjektet, som gjør at man må være litt mer kritisk. Men dette feilslåtte, vanvittige prosjektet som ikke har noen risikovurdering, som ikke har noe budsjett
Altså, Kent, du har skrevet et par saker, for nå hoper det seg opp med usolgte elbiler. Ja. Og samtidig så sparker Elon Musk hele Teslas avdeling for ladestasjoner. Hvordan, altså er elbilens, hva skal vi si, æra, er den over? Eller, nei, det er den ikke. Det er den ikke. Det er mange som sier det, og det er mange som sier at jeg driver og hater elbiler. Jeg gjør ikke det. Det jeg sier konstant er at bil er bil. Bil er laget for behov, og hvis du har behov for en elbil, så funker det bra, men hvis du ikke har behov for en elbil, så funker ikke den for deg. Og politikerne vil allikevel ha deg inn i den tvangstrøya. Det er klart, den store batteribil-bonanzaen, altså denne gullgruven som Norge var i 2023, hvor alle kjøpte elbil fordi man satte ned priser, og det var konkurranse, alt det der, og subsidiene hagla, den er jo over, må man si. Og grunnen til det er jo at Tyskland nå har kuttet sine. Og selv om Norge er et showroom for hele batteribilbransjen i verden, og fungerer som et slags samferdselslaboratorium for verden, hvor prøvekaninene selv betaler for å kjøpe bilene, utrolig nok, så er det altså sånn at den store bonansen der, den er nok over for nå. Men altså, alle biler, altså, all produksjon i verden går mot solid state. Ingen bevegelige deler. Og det er klart at elbiler har en stor fordel der. Det er ikke noe girkasse, det er ikke noe clutch der, det er ikke noe ventiler og noe som må justeres. Det er ikke noe oljetrykksystem, det er ikke noe kjølevannsystem, noe trykk. Så det er mye, mye enklere, det er bare det at det er det batteriet nå, som ikke fungerer. Det er alt for tidlig og alt for prematurt å innføre batteribiler. Batterier er kjemi, og selv om dette mirakelbatteriet skulle komme nå i 30 år, det kommer fortsatt ikke, så skulle jo man ventet til det batteriutviklingen var på plass. Men så var det klimasaken da. Det er jo panikk og hastverk og ingen risikovurdering. Så nå har man også betalt mennesker for å kjøpe, og vi ser nå går jo Fisker også konkurs, har vi sett, bilmerket Fisker, som er eid av rundt 370 mennesker i Norge. Så går det konkurs, og problemet med det er jo at når du står der med en bil som er bilmerket som er konkurs, så har du ingen rettigheter lenger. Og når bilen din ikke lenger blir oppgradert, så stopper den. Og da er den i realiteten skrot. Men så dette skal bli en fest. Så vi har det er veldig stor turbulens, og det verste er at den er mye, mye verre enn det du får inntrykk av, fordi alle disse bilmerkene og alle bilselgerne i Norge, de smiler bredt og sier «Nei, her går alt strålende!» Det gjør ikke det. Nei, men ikke sant? Her har vi da altså en hel avdeling i Tesla som blir, de får sparken, jeg vet ikke om den legges ned, men det er i hvert fall alle har fått sparken. Ja. Og jeg kan jo si det sånn at når du reiser andre steder i verden, for folk som reiser andre steder i verden, for eksempel USA eller andre steder hvor de blir glad i bilen sin, du finner ikke mange ladestasjoner der altså. Men nå legger de altså ned hele denne avdelingen for ladestasjoner. Ja, det er egentlig litt grann, altså dette har skapt mye forundring rundt omkring, for dette kom veldig brått. Elon Musk er jo kjent for og berømt for å være egenrådig, hva skal vi si, ganske sta. Og lite kommunikativ på hva han gjør. Han er jo en litt sånn suveren solkonge, og det er klart at han har rett og slett gått inn, og det pussige er at av alle ladenettverk i verden, så har jo nettopp Tesla vært de som har vært mest vellykket. Nettopp. De har bygget over 35 000 stasjoner. Men denne avdelingen, den har jo eksistert i 15 år, har vært ledet av Rebecca Tinucci, din navnesøster, i 15 år. Og akkurat nå så står jo da bransjen overfor store satsinger og enda mer elbiler her, og da klør alle seg i hodet og sier, ja, men hvorfor har han gjort dette? Og det er det egentlig ikke noen god forklaring på. Bortsett fra at altså, Elon Musk er Elon Musk, og det han kanskje vil gjøre er å bytte ut menneskene og få folk som tenker nytt. Fordi nå er jo, hva skal vi si, innovasjonstiden over, og nå er det mer utrulling av eksisterende teknologi. Men kanskje han hyrer tilbake noen, vi vet ikke. Men det har jo skapt en del uro for de som eier Tesla. Fordi
sånne ting har liksom en tendens til å gå rett på bileierne som bare, ok, hva skjer nå? Så, ja, nettopp. Så, og samtidig driver jo Tesla og kutter prisene. De står med store lagre på elbiler også, som ikke blir solgt. Så. Er det snakk om 100 000 av biler, er det ikke det? Ikke for Tesla alene, men hvis man, hvis man tar altså, alle kinesiske batteribiler og Tesla og alt sammen, så kan det være snakk om nærmere 100 000 biler som står på lager rundt omkring i havner og på parkeringsplasser og alt mulig rart. Og selv Tesla har jo massevis av biler på lager. Sannsynligvis mange nok til å dekke hele salget i 2024. Så nå kutter jo Tesla staben sin også, og de kutter, og det ser vi også. Alle andre europeiske batteribil, eller alle bilmerker, sånn som Volkswagen, Audi, alle sammen, de kutter da disse planene sine om å gå over til batteribilproduksjon, og sier den, ok. Ja. Det hjelper liksom ikke med den der EU-loven om at alle biler skal være batteridrevne. Nei, det er altså markedet bestemmer, og dette er jo helt, altså jeg har jo skrevet mange ting om dette i mange, mange år, og det er jo altså helt forunderlig at en bransje som er så gjennomprofesjonell blir grepet av en motebølge på denne måten. Altså, det er helt uforklarlig, og det er så amatørmessig at det er nesten ikke til å fatte. Men altså, det sier noe om kraften i massehysteriet rundt klima, og politikerne, i stedet for å si til politikerne at ja vel, dere vil at vi skal bygge batteribiler, men det vil ikke vi, fordi det vil ikke folk kjøpe, og det nekter vi å gjøre. Så enten så lar dere oss bygge de bilene som folk vil ha, eller så flytter vi fabrikken vår til et annet land. Mm. Om alt har masse arbeid. Det burde jo selvfølgelig den europeiske bilindustrien si, men det gjorde de ikke, i stedet for gjorde de seg altså til miljøorganisasjoner og klimapådrivere. Og det er helt uforståelig. Myndigheten vil jo ikke at bedrifter, altså private bedrifter, skal ha noen som helst makt utover den gir dem, med mindre de er på deres lag og så videre, og det skal vi straks komme tilbake til. Ja. Jeg vil bare minne alle sammen på om, jeg vet ikke, husker du den der TV2, se hva som skjer. Dokk-TV, ja. Forstå hva som skjer. Det er det vi driver med her, og for at vi skal kunne gjøre det, så trenger vi selvfølgelig støtte fra dere. Lik del, VIPS 638941, tegn abonnent på dokument.no, og kjøp bøker på dokumentforlag.no. Ennå, det var mine lille pli til folket der ute. Ja, altså, hva er det vi driver med, Rebecca? Det vi driver med, det er jo egentlig, og, hva skal vi si, alle sider. Alle saker har to sider. Absolutt alle saker har to sider. Og dessverre så er ikke norske medier altså veldig flinke til å vise at alle saker har to sider. Nei. Og de er ikke så veldig flinke til å vise heller hvordan ting henger sammen. Nei. Og det er vår jobb. Det er å si vise den andre siden, og så er det vår jobb å prøve å vise sammenhenger. Hva som henger sammen og hvorfor det henger sammen, og disse skjulte sammenhengene er også i mange tilfeller... Er det konspirasjonsteoretisk her, altså? Er det noe som henger sammen? Ja, altså problemet med dette, at oppi alle konspirasjonsteoriene, og Gud hjelp meg, det er mye rart der ute, det er det, men oppi alt dette finnes det faktisk reelle konspirasjoner, sånn som World Economic Forum, som er altså en privat, maktstruktur, som helt åpenbar er en konspirasjon for å ta makt i vestlige demokratier. Og det skriver du om i den nye artikkelserien din, Kent, den globalistiske eliten og deres lukkede fora. Du har gitt ut første del, nå har andre del blitt publisert, og den tar jo for seg norske politikere som gikk fra å ivareta Norge og deres utvikling til mot å bli da selvrealiserende adler med forakt for eget folk. Ja. Hvordan kom dette seg sammen? Nei, altså, for å dra sammenhengen her, da, så var det jo, altså, dette er en artikkelserie som startet med partiene. Vi ser nå, helt siden Gro overtok, så ser vi at partiene har alltid vært egentlig, hva skal vi si, organisasjoner for å fremme særinteresser. Det har det vært. Og den første artikkelen, den politiske eliten og deres lukkede fora, den handler da om partiene, hvordan partiene langsomt har blitt, hva skal vi si, interesseorganisasjoner for velgerne, til å bli interesseorganisasjoner for partilederne og deres
nettverk. Og grunnen til det, altså dette, ikke hør på meg som konspirasjonsteoretiker, bare se på hvordan Jonas Gahr Støre blir valgt da, som leder for partiet. At han er leder er jo en skandale. Ja, så han blir altså valgt som leder igjen for Arbeiderpartiet i mai 2023, selv om han har gjort en elendig jobb, og ville selvfølgelig, hvis dette var et selskap eller en ærlig demokrati, så ville han selvfølgelig fått sparken. Fordi flertallet i Arbeiderpartiet synes ikke at Jonas Gahr Støre er den beste lederen de kan ha. Det er helt åpenbart for alle. Denne første artikkelen, den handler da om hvordan partiene langsomt har blitt et sånt selvutviklingsprosjekt, og hvordan politikken i Norge i større og større grad handler om at partilederne må bli sittende ved makta, og deres, at det er de som utformer politikken, de som bestemmer agendaen, og det er de som styrer hele landsmøtet og årsmøtet og sørger for at de får det som de vil. Og det er jo grunnen til at Norge sitter med EØS-avtalen, blant annet. Altså, dette vi sa jo nei to ganger. Ja, det har aldri vært noe flertall for noe sånt noe i Norge. Det er rett og slett noe partileder. Men vi blir tatt inn gjennom bakdøra likevel. Det er... Og problemet når man griper makt på den måten, det er sånn, når man griper makten på den måten der sånn, og bruker, hva skal vi si, udemokratiske metoder for å vinne makten demokratisk, det er at du blir mer og mer opptatt av å omgi deg med yes-menn og lojale mennesker, og det er grunnen da til at Støres regjering faller fra hverandre hele tiden, fordi han velger ikke folk som er dyktige. Mm. Han velger folk som er lojale. Mot partiledelsen. Mot partiledelsen, og han og hans kompiser i næringsliv, og i EU og i internasjonale fora. Fordi, som jeg sier flere ganger, Gro Harlem Brundtland, da hun tok over Arbeiderpartiet, Gro var aldri interessert i Norge. Aldri. Du, jeg vil faktisk lese et sitat, Kent, fordi det var noe som rørte meg litt grann i denne artikkelen her, og du skriver altså, allerede i 1981 var Gro totalt dedikert til globale miljøsaker og internasjonale forhold. Og det er lite som tyder på at hun noensinne interesserte seg for norsk og Norge og norsk arbeiderklasse, slik hennes arbeiderklasseforgjengere gjorde. Hun hadde større visjoner, men nesten ingen i hennes samtid forsto hvilket paradigmeskifte hun representerte for norsk arbeiderklasse, det norske samfunnet og Arbeiderpartiet. Jeg skal komme tilbake til hvor vi har endt opp hen, for du skriver en passasje om det også, som gjorde at jeg ble litt sånn trist inni meg, men før vi går dit, Gro Harlem Brundtland, hun har jo virkelig satt i gang, hva skal vi si, satt standarden for hva det vil si å være politiker i Norge i dag. Ja, altså hun var et paradigmeskifte for Arbeiderpartiet, fordi Arbeiderpartiet tidligere var jo styrt av hva skal vi si, arbeidsfolk fra arbeiderkår, som hadde kjent hvordan det var å være fattig og sånt noe. Og dette var mennesker sånn som Gerhardsen og Bratteli og alle disse, tidligere Nordli og sånt noe. De var opptatt av Norge, nordmenns ve og vel, Norge fremst og først, og i konkurranse med andre land og i samarbeid med andre land, men altså den politikken de førte, den skulle altså gagne nordmenn og norske velgere, ikke alle andre der ute i verden. Altså det som nå blir kalt ytre høyre. Ja, av Støre selv. Og det paradigmeskiftet hvor man setter fokus vekk fra sine egne velgere, sitt eget land, over til internasjonalt samarbeid, for å kalle det, det er altså en katastrofe for de forskjellige landene, og det ser vi gjennom avindustrialiseringen i Norge. Fra 1985 så ble altså Norges industri ble rasert av globalistene. Den ble fullstendig utslettet. Altså sånne hjørnestensbedrifter i Askim og sånne ting, de ble rett og slett bare kuttet vekk. Og lagt ned og flyttet til Kina, spikerverket her i Oslo. Alt ble lagt ned, sendt over til Kina, fordi globalisten sier at ja, men det er internasjonalt samarbeid, det er så viktig. Jeg hører det ringer i ørene mine. Internasjonale forpliktelser. Ja, ikke sant? Internasjonale forpliktelser. Forpliktelser, men, er det nå. Men altså, norske, nå skal man være tindrende klare over det. Folk som sitter på Stortinget, de har én forpliktelse, og det er de varet av norske velgere, norske borgeres interesser. Ingen andre. Det er de jobber for. Hvis du driver og jobber for fremmede maktstrukturer når du sitter på Stortinget, så har det faktisk et navn.
Det har det, uten at jeg skal si det høyt. Ah, okay. Så man har ikke lov til å holde på med sånt. Man skal faktisk ivareta velgerne. Man skal representere velgernes interesser. Men det er klart, globalistene, sånn som Gro og alle som har kommet etter henne, de sier at ja, men det er i vår interesse å samarbeide. Men EØS-avtalen er ikke noe samarbeid. Nei, det er ikke det. Det å gi bort 50-60 milliarder kroner til bistand er ikke noe samarbeid, det. Ja, eller det at vi betaler for å komme inn i EU, vi betaler for masse greier i EU, vi gir penger til, hva er det, fuglekasser i Polen, jeg vet ikke, altså alt mulig slags ræl. Og så sier de at, jo, men, altså, så sier de at ja, men vi er nødt til å gjøre dette, fordi, men så sier jeg, what's in it for oss? Altså, hva får vi igjen for alt dette? Og så sier de, ja, men vi kan ikke drive og forlange noe tilbake. Jo, det kan vi. Det er det handel er. Det er det handel er. You take some, you give some, eller du kjøper og du får, altså det er det som er handel, det er ikke sånn, nei, vet du hva, jeg kjenner bare i hjertet mitt at jeg har lyst til å bli ansett som et godt menneske, så jeg bare tar alle dine ting, og så gir jeg det til noen andre, uten å få noe igjen annet enn smil fra de som nå har fuglekasser i parken utenfor leiligheten sin i Polen. EØS-avtalen, den fordrer i praksis at skal land samarbeide, skal handel foregå, så er det nødt til å foregå gjennom overnasjonalitet, gjennom overnasjonale lover og regler. Og problemet med det er at handel har foregått uten det i 5000 år. Handel og business, det er altså den ultimate flerkulturen, hvor farge og hudfarge og kjønn og alt sånt spiller ingen rolle, bare penger flyter og profitten løper. Sånn at denne handelssamarbeidet som de snakker om, det er ikke noe handelssamarbeid. Altså dette er rett og slett tvang. Dette er tvang, og det er rett og slett svindel, fordi man prøver å innbille nordmenn at hvis det ikke finnes noe EØS-avtale, og det ikke finnes noe overnasjonale lover for handel, ja, da stopper Norge opp, og så driver vi med isolasjonisme. Da blir det ikke noe handel lenger, og det er bare tøv. Ja, men da må vi jo si det, Kent, at da, lykke til da. Lykke til Tyskland med de gasskraftverkene som dere nå driver og bygger, hvis det var sånn at de ikke skulle drive med handel. Ja, og lykke til hvem du får gassen fra, for å si det sånn. Ja, det er akkurat det. Altså, sånn at det er jo vi som holder også Tyskland og Europa i gang med gassen vår, og det burde jo være sånn at når du er en slik handelspartner, så kunne man faktisk kreve noe tilbake. Man kunne det, men altså, i stedet for må vi altså betale milliarder av kroner for å samarbeide med EU. Altså, det er helt ufattelig. Samarbeide. Altså, det er ingen grunn til at Norge skal ha overnasjonale lover, og at Brussel skal bestemme hvilke lover vi har i Norge. Vi er et selvstendig kongerike, står i grunnloven, og det er altså helt meningsløst. Men folk blir så pumpet så fulle at hvis vi ikke har denne avtalen, ikke har internasjonalt samarbeid i form av globalisme, ja, så stopper alt opp, og så blir vi Nord-Korea. Og dette er jo dette synet på virkeligheten som er så binært. Det er sånn enten eller, det er svart-hvitt. Og sånn har hele samfunnsutviklingen gått i retning av. Det er enten eller svart-hvitt, enten er det klimadød, eller så er det paradis på jord. Det er, men Kent, ja. Dette her ser vi jo gå igjen i mange ting. Altså, når du snakker om EØS-avtalen, så for en jevne nordmann, så ikke jevne nordmann, jeg påstår ikke at majoriteten er sånn, men for mange så er det noe sånn, ja, men jeg har ikke lyst til at vi skal begynne å ha masse passkontroller i EU. Det er jo samme som når FRP skal til makten, ja, men vi bare kutter litt på bensinprisen. Altså, de der enkle tingene som gjør at livet ditt blir lettere, jeg lar meg vaksinere for jeg vil reise. Altså, uten å tenke over det, at du er faktisk lagt under et press. Du er lagt under... Man har lagt frem et pressmiddel for å tvinge deg til å gjøre noe du egentlig kanskje ellers ikke ville ha gjort. Og så lokker man litt. Og så er det jo bare tull, fordi å gå gjennom passkontroll er det minste problemet du har med reiser. Det er ikke vanskelig i det hele tatt. Vi skulle innført passtvang fra Sverige, etter min mening. Og hvorfor ikke? Hvor er problemet? Det er ikke noe problem. Det er bare å vise frem passet, så kommer du igjennom, hvis du har ærlige hensikter. Helt riktig. Men altså, det som også har skjedd, det er at eliten i Norge, denne globalistiske eliten, den startet med å ta kontroll over partiene, og begynte å bli veldig gode venner, alle partivennene seg imellom, og partiledelser og alle rundt dem begynte å bli veldig gode venner, og du ser at partiene i Norge på en måte har smeltet sammen og fører nesten samme politikken. Og så når de hadde kontroll over da partiene, så har de begynt å ta kontroll og blande seg opp i andre da maktstrukturer, sånn som FN, EU,
World Economic Forum og World Health Organization. Altså, i større og større grad så ser vi nå eliten da i andre land, og så smelter sammen med den norske eliten og blir til slags sånn euroadelskap, som jeg kaller det, i EU. Og EU har noen klare tendenser til å bli et imperium, som skal, hvor man skal bestemme lovene for alle sammen i et sted, og det er Brussel. Og så skal alle andre føye seg etter dette, og så skal det styres av denne eliten. Men, sånn sett er jo valget EU et sjokk for dem. Da. Det var utrolig deilig. Men ja. det sies noe om nordmenn, Kent, og det er at norske politikere, de er reker som oppfører seg som humre. Ja, det er en gammel EU-vits. Det er EU-fiskeren som, det var EU-fiskeren som kommer inn og så spør om har du fått noe. Ja, jeg har fått 3 hektoliter reker og 1 norsk hummer. Nei, 1 norsk reke. Og der, hvordan vet du den norske reken? Nei, han ligger på toppen av alle de andre slår seg på brøst og sier jeg er en hummer, jeg er en hummer. Og du vet, det finnes mange, mange vitser der ute i FN-systemet og EU og sånt nå, om jo dette norske politikere, ja. Som er fullstendig, altså de ler av norske politikere. Ja, selvfølgelig gjør det. Vi ler av norske politikere. Hvorfor skulle ikke de le av dem? Altså, de ler av den jålebuketen og Gucci-skoene og fine klokkene og selvtilfredsheten. Og det. Ja. Altså, det eliten i praksis gjør, det er å omgjøre Norge til et selvutviklingsprosjekt. Og det ser vi også gjennom politikken, hvor altså grønne politikere, de kommer altså dundrende inn blant annet i Oslo, og så finner du ut at når jeg satt på pikerom og var 9 år gammel, så drømte jeg om batteribusser, og da innfører vi det, for jeg er veldig flink. Mm. Og det er sånn der, ja, det har du lyst til. Men funker det? Men funker det liksom? Nei, det gjør ikke det. Nei, det har jeg ingen tanker om. Det trenger ikke tenke på det. Og når fordi, alt går ned, så er det ansvarspulverisering, deluxe over altså, hele linjen. Ja, altså, det ser rett og slett politikere som, altså de innfører batteriferger i velfungerende, fjerner velfungerende ferger på Vestlandet, og så innfører en batteriferge som ikke fungerer. Og så er det den der selvtilfredse måten å bruke samfunnet som sånn der sandkasse. Det er sånn lekeslott. Her kan jeg holde på å bare drive med eksperimenter og holde på å være glad, fordi jeg er superflink. Og så er det i prinsippet altså problemet med adelskap og problemet med inkompetanse og dårlige ledere sånn som Støre, det er at de avler inkompetanse, og det blir en innavle av politikere. Ja, hvis det er smittsomt. Det er smittsomt. Fordi altså ingen som er en dårlig leder, og alle som har hatt en dårlig leder i et lite firma, de vet det. De ansetter aldri folk som er flinke rundt seg. De ansetter folk som er dårligere, for ellers blir lederen sett dårlig ut. Men Kent, så den innavle der, den er nok ganske systematisk. Den er systematisk, ja. Det kan vi være enig om. Ja. Og da vil jeg gå til det bildet som altså, neste utsnitt jeg tok ut av teksten. Ja. Det var en god tekst. Den er, tar litt tid å lese den. Anbefaler alle å gjøre det. Gå inn på dokument.no og les den. Den er en plussak. Tegn abonnement hvis du ikke har det. Men du skriver altså, ingen som er under 40 år har det minste begrep om hva Norge var før muren mot Østblokken falt i 1989, og globalismen for alvor ble sluppet løs på Vesten. Ingen politimann under 40 år har noen minner om hva Norge var før utenlandske kriminelle fikk fri tilgang til norsk statsborgerskap, og hvor utrolig mye tryggere og mer oversiktlig politijobben var. Ingen borger under 40 husker hvor utrolig rett det var å få seg jobb før 1989, selv når man var 18 år og hadde droppet skolen. Ingen jenter under 40 husker hvordan det var å gå på byen uten å støte på brysom fremmedkultur. Og, det er jo nok til å bli radig trist egentlig, men du skisserer også hvilken plage arbeiderbevegelsen er for politikerne, Kent. Og det som er litt interessant her er jo nettopp det at altså det er de jo helt åpne om i andre land. De er helt åpne om at de hater denne arbeiderbevegelsen. De kaller det populister nå, men det er jo den gamle dags arbeiderbevegelsen vi snakker om, som du sier og rett ut, nå ytre høyre, for det er den arbeiderbevegelsen. Og de kaller oss da altså populister, farlige og en trussel mot demokratiet, Kent. Men det er vi som sitter her nå med en hel generasjon som egentlig ikke har den villeste idé om hvordan Norge var. Nei, vi har ikke det. Jeg møter jo mennesker på liksom 35-40 som liksom, ja, men det har jo alltid vært sånn som det er i Norge i dag. Altså, det er jo ikke noe annet, og Norge er jo sånn. Nei.
det var faktisk veldig, altså, det er jo latterlig med eldre mennesker som sier at alt var mye bedre før, men det var det faktisk. Det var mye bedre, og det er klart man kan ta bare boligkrisen, ikke bare i Norge, men i hele Europa. Hele Europa opplever boligkrise, og så boligprisene, nå er det snart ikke mulig for studenter å finne seg bolig i Oslo. Og hvorfor ikke det? På grunn av innvandring, selvfølgelig. Altså, når du får flere mennesker på et boligmarked, da blir det færre bolig. Det er ikke så veldig vanskelig å forstå. Men dette nekter globalistene å anerkjenne. De vil ikke anerkjenne. Og det er du skal ikke eie noe. Du skal ikke ha din egen leilighet heller. Du skal leie alt og dele boligen din med alle som bor i nabolaget. Altså, det er helt utrolig når man ser altså, norske og europeiske skattebetalere. De betaler politikerne for å få velferd, for å få samferdsel, for å få infrastruktur, for å få fremtid sånn at de kan sove trygt om natta og tenke ikke trenger å bekymre seg. Det er det du betaler skatt for. Det er derfor vi har et velferdssamfunn. Altså, uten velferdssamfunnet så sov du dårlig om natta, for du vet aldri når du kunne gå kunk, eller du kunne bli syk, eller du bodde under en bru. Hele poenget med arbeiderbevegelsen for å innføre velferdssamfunnet var å bli kvitt tigging, og at folk skal faktisk slippe å stå med lua i hånda, og slippe å miste nattesøvnen, fordi de vet ikke hvordan de kan betale regninger. Men Kent, nå... Og vet du hva vi har fått? Vi har folk som ikke vet hvor de skal bo. Vi har folk som står med lua i hånda overfor NAV. Og så har vi folk køen på fattighuset er bare eksplodert. Det er det vi har fått. Og hvis man flyr rundt og er 40 år og tror at dette er en god måte å styre et velferdssamfunn på, ja, da er du helt i tåka, fordi det finnes faktisk bedre måter å styre et land på. Og det er det denne, som du sier, arbeiderbevegelsen eller ytre høyre faktisk gjør. De ønsker bare å få tilbake det Gerhardsen ga til arbeiderbevegelsen. Mens da sitter dette adelskapet, dette jålete adelskapet med sjåførene sine og limousiner og sier at det, uten meg så går landet nedenom, stem på meg, for eller, jeg er den eneste som kan styre landet på skikkelig måte. Og vi er den eneste som kan hindre kloden i å koke om 100 år. Men jeg leste en ting, Kent, på Twitter, jeg er saumfarer jo Twitter med jente mellomrom, og så var det en post hvor det var lagt ut et eller annet sånn som hvis vi kutter skatten til alle under, altså at ingen betaler skatt når de tjener under 350 000, og at man bare skattlegger det man tjener oppå det, så hadde mye vært gjort for personøkonomien her i landet. Altså en måte, ja, ja. Ikke sant? Ja, ja. Og så er det noen som kommenterer, og det er dette her da, det er da jeg tenker, åh, Gud, hva er det som skjer med nordmenn? Alle burde få borgerlønn, og man burde skatte 50%. Hvorfor skal du skatte av penger som staten gir deg? Jeg har bare aldri skjønt hvor denne... Det er så inkonsekvent tankegang at jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Ja, altså, dette er jo nok at det falsummet som du ser denne eliten komme med, for de sier at det er viktig med skatt, for altså, enhver debatt, du kan bare gå bort til, så har du en sånn papegøyefrase. Ja. Skatten går til velferd. Nei, den gjør ikke det. Nei, den gjør ikke det. Den går aldri til velferd. Mm-mm. Den blir sendt ut til EU, eller de bygger sykkelstier for den, eller de driver og lekepenger og bygger batteriferger med dem, eller de bruker det som sånne sandkassepenger, hvor de kan bare drive og tulle og tøyse for å realisere sine egne personlige politiske drømmer, som sykkelskur og sykkelhoteller. Hadde ikke forundret meg om de kom til et sted hvor de faktisk begynner å reise statuer av seg selv, for ja, da altså sjekker jeg ut, altså. Du kan jo bare sjekke kunstbudsjettet til. Ja, altså, hvorfor i all verden har norske kommuner et budsjett på kunst? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor er det skattebetalernes jobb, liksom? Det er ikke vår jobb. Da kan folk kjøpe kunsten selv. Nei, så altså, det er altså sånn at man kan ikke kritisere disse heller. Fordi hvis du kritiserer dem, hvis du kritiserer den måten landet er styrt på, ja, da er du også da er du kontroversiell. Folk blir rasende, vet du. Jeg er veldig kontroversiell, fordi jeg sier at Støre er en møkkadårlig leder. Han kan ikke lede, han skulle ikke lede en robåt en gang. Og da er jeg også kontroversiell, og så er jeg høyere ekstrem. Og du vet, dette er bare hersketeknikk for å fortsette å ta enda mer makt, bevare enda mer. Og det ser vi nå, fordi neste artikkel, altså den politiske eliten og deres lukkede fora, da skal det handle om hvordan næringslivet og næringsinteresser og den politiske eliten som har endeløst med skattepenger smelter sammen nå til en eneste stor lykkelig enhet i
Som jo er målet. Som i World Economic Forum, men også på Arendalsuka. Altså, nå er altså politikere og næringsinteresser så gode kompiser at du kan ikke se hvem som er hvem. Og da særlig da vist gjennom denne artiklen jeg skrev om Kjerkol og Haga, hvor altså Åslaug Haga er vindkraftselger. Ja. Og Kjerkol representerer altså Arbeiderpartiet, som gir penger til vindkraftselgerne for å bygge vindmøller. Og så står de der og sier, nå må vi bygge mer vindmøller begge to. Og så problemet med det, å smelte sammen næringsliv og politiske interesser, det er selvfølgelig at faren for korrupsjon er ikke bare stor, den er garantert. Mm-hmm. Altså du kan ikke begynne å bruke offentlige midler, milliarder av offentlige midler, og gi bort til private aktører uten fare for at man gir en liten kickback til politikerne og sier, du velger meg, eller så fikser vi noe. Altså faren der er så stor at den er garantert. Men vi ser denne sammensmeltingen, at man har ikke styrket på noen måte systemene for å hindre at noe sånt skjer. Men grådigheten til politikerne er jo, altså den gjennomsyrer jo alt de gjør. Vi ser jo det på alle disse aksjeskandalene, inhabilitetsskandalene, pendlebolig. Vi ser det på reiseregninger, hva de tar av kaka selv. Gud vet om noen blir betalt under bordet eller ikke. Men altså, og det her er, som du sier i denne artiklen, det er et selvrealiseringsprosjekt for disse individene som aldri skulle ha sittet ved makten in the first place. Men så er det jo Gro Harlem Brundtland og hennes paradigmeskifte. Man trenger ikke å være arbeiderpartipolitiker for å sitte i den støpningen. Altså, vi har jo eksempel på Eiken som er sitter gjennom samme støpeskje som det Gro Harlem Brundtland har. Og da tenkte jeg at vi skulle minne på hvordan Erna Solberg snakket om folk under covid. Vi skal se beklage på forhånd kvaliteten på dette klippet, for dette var hentet ned fra Facebook og hadde ikke mulighet til å få funnet fram det fra NRK, så vi bare kjører det. Ja, kjør klipp. Hva tenker du da som statsminister når du hører historier om folk som ikke har råd til å betale regningene denne måneden, og ikke har råd til mat, ikke har råd til klær, altså, som må spare hver eneste krone da? Ja, altså det er jo krevende, så spørsmålet er, hadde de egentlig råd til det før også? Ja, Kent! Det var jo hun som kalte alle kritikerne sine for sammensurie. Dette sammensurie. Ja, arbeiderbevegelsen, ytre høyre. Vi er et sammensurie. Det er et sammensurie som kritiserer altså denne eliten. Fordi Erna Solberg og Jonas Gahr Støre, du kan stemme på hvem du vil. Det spiller ingen rolle for akkurat samme politikken. Og det er ikke politikken til Erna Solberg og Jonas Gahr Støre. Det er politikken til Ursula von Leyen og politikken til World Economic Forum. Du får altså fremmede maktstrukturer som altså driver og styrer Norge by proxy. Og at ikke dette i større grad bekymrer velgerne er helt uforståelig. Men vi ser, du snakket om skatt. Altså, i Norge så er det altså sånn at du skal skatte på alt fordi det går til velferd når du ikke gjør. Men altså, hvis du virkelig skulle hjelpe folk, nå er det en grense på, jeg tror den er på 60 000 kroner. Du kan tjene 60 000 kroner, ok? Så du kan tjene opp til 60 000 kroner før du må begynne å betale skatt, og det er fint. Det er bare det at hvis du tjener 60 000 og 1 kroner, da må du betale skatt av hele beløpet. Ja, ikke sant? Det gir jo ingen mening. Ingen mening. Altså, og dette er jo veldig pussig, fordi altså, den grensa burde selvfølgelig vært på 150 000 minst. Tjen 150 000, for det kan du jo ikke leve av, men du kan i hvert fall, det hjelper litt. Eller 200 000. 350 000. Tenk på et tall. Tenk på minstepensjon. Tenk på et tall. Og så skulle man selvfølgelig, hvis man tjener over det, så begynner man å skatte fra det, mens dette er faktisk skatte. Det hadde vært en politisk vedtak som hadde vært interessant og til hjelp for folk. Mm-hmm. Alle sammen kan tjene 150 000 kroner, og tjener du over det, så må du skatte av det over det, og virker det helt greit. Fordi jeg er ikke prinsipielt imot skatt, det kan være greit, og jeg er ikke prinsipielt imot velferdssystemet heller, som jo må finansieres. Men det er jo litt snort da, at staten må ha mer og mer og mer penger, når den sitter på 14 billioner kroner i et oljefond. Altså, vi er i prinsippet Saudi-Arabia. Vi er Saudi-Arabia, bare med skatt. Jo, men hør... Ok, nå hør nå.
Fordi det er nemlig sånn at 9 av 10 jobber i første kvartal i 2024 ble skapt i offentlig sektor. Mm. I første kvartal 2024 økte antall jobber i Norge med 16.400 sammenlignet med samme periode i fjor, ifølge ferske tall fra Finans Norge. En nærmere undersøkelse avdekker imidlertid en urovekkende virkelighet. I 14.900 av disse jobbene ble skapt i offentlig sektor, mens kun 1.500 jobber ble skapt i privat sektor. Det betyr at 91% av jobbveksten har skjedd i offentlig sektor, mens kun 9% har funnet sted i privat sektor. Og det skriver førsteamanuensis Glenn Angung Hole, beklager hvis jeg slakta navnet der, men Glenn Angung Hole altså, i Finansavisen. 9 av 10 jobber, Kent, skapt i offentlig sektor, og samtidig så skattes det private ihjel. Ja, og den tiende jobben. Den blir skapt i privat sektor, men jobber og får penger fra offentlig sektor. Gjerne som konsulent eller som... Ja, nettopp. Sånn. Altså, Norge har verdens største stat i forhold til capita. Uten tvil, altså en tredjedel av den norske arbeidsstokken jobber i det offentlige. En tredjedel får pengene sine fra NAV, og en tredjedel jobber i det private. Og av det private næringslivet så blir det altså flere som jobber i NGO-er, som er betalt av det offentlige, eller som jobber for det offentlige som tjenesteleverandører. Sånn at Norge i prinsippet holder på å miste alt. Og det er som jeg sa, altså, det er jo ikke rart det, at det har blitt sånn. Fordi Norge har blitt systematisk avindustrialisert av globalistene og Gro Harlem Brundtlands etterfølgere, både i Høyre og i Arbeiderpartiet. Gjennom, helt siden 1985 så har vi mistet så mye industri til Kina og utlandet, at det er veldig, veldig lite igjen. Og det lille som er igjen nå, det vurderer å flytte, fordi nå har energiprisene eksplodert. Og samtidig så kommer altså Støre og sier at nå skal vi ha norsk industriløft, og så skal han finne på ny industri, som er såkalt grønn, oppi huset sitt i sandkassa. Og så bruker han hele det norske samfunnet og hele den norske skattekista til å gjennomføre disse ville planene som bare kommer fra gutterommet. Og det er altså ikke noe risikovurdering rundt det, og det er ingen økonomiske overslag rundt det. Det holder jeg på med en sak om, fordi jeg har faktisk funnet en artikkel langt hjem til det dype på små særinteressegreier. Jeg leser ofte sånne blader, og der finner du ofte debatter om ting som burde egentlig vært debattert på NRK. Men det skal vi jo skrive mer om. Så følg med på Dokument, fordi her skriver vi nemlig om ting som du ikke visste. Ja, ikke bare er da altså offentlig sektor vokser og tar mer av privat sektor også, fordi de ansetter privat sektor. Men altså, det som også er et problem, Kent, det er jo at private bedrifter skattes ihjel. Han skriver da altså at den primære årsak til denne negative trenden er den systematiske mangelen på investeringer i privat sektor. Et økende antall velstående investorer forlater landet, og nå følger oss gründerne etter. Formuesskatten og den nylig innførte exit-skatten er sentrale drivere for denne utvandringen. Og formuesskatten påfører bedriftseiere store kostnader, uavhengig av deres selskapers faktiske inntjening, og svekker likviditeten og reduserer investeringsviljen. Flere av Norges milliardærer har allerede flyktet fra landet, som vi vet, og denne trenden utvides nå til oppstartsgründere og innovatører og tømmer nasjonen for sin entreprenørånd. Der står vi, og så skal vi bare ha enda flere stillinger, og vi skal leve av å sykle og klippe håret til hverandre. Ja, det er så fascinerende, fordi Støre, han prater på innpust og utpust om norsk innovasjon og vindmøller. Vindmøller er ikke innovasjon. Det er teknologi som kommer fra utlandet, de har ikke funnet på noe som helst. Det er bare tungindustri som bare blir kjøpt inn og kommer fra utlandet og høster norske avgiftsmidler. Det er bare surr det han holder på med. Men det er klart at det, og så skjønner man ikke at når en investor går inn i Norge og sier at ok, mine investeringer, jeg ønsker 10%, men samtidig så vet man at den norske krona synker med 20%, hvor mye taper du da? Det er jo ikke noe vits å investere i Norge da, og det er grunnen til at den norske krona er en shitcoin, og svenske, altså danske krona koster nå 1,50. Og grunnen til det er jo at
investorer har ikke tro på fremtiden til Norge. Men fordi... politikerne har jo ikke tro på fremtiden til Norge. De investerer jo ikke i Norge de heller. De sier jo, bare... vindkraft gjør de det. Ja, men vindkraft er ikke en investering. Vindkraft er et pengeslug, naturødeleggende, forferdelig opplegg. Ja, sånn at på Stortinget så ser altså regjeringen så ser det altså ut at det er mennesker som ikke har noe peiling på økonomi i det hele tatt, og det er litt interessant, fordi som jeg har sagt flere ganger, hvis du studerer valgkampene de siste 40 årene, hvor mange av de valgkampene har egentlig handlet om økonomi som styrer hele samfunnet og styrer hele hverdagen din? Ingen av de valgkampene har handlet. Ingen partier har gått ut og sagt at nei, dette valget skal handle om folks økonomi, ingenting annet. Hvordan skal vi gi folk bedre nattesøvn? Det er det ingen partier som er, vær så god, en gratis idé. Men det kommer ingen partier til å gjøre. Det kommer ingen partier til å gjøre, fordi det bryter med interessene til de partitoppene som jobber for de fremmede bakstrukturene, dessverre. Mm. Da jeg tror vi avslutter der, Kent, ja. Fordi da har vi kommet ved veis ende ja. Her. Det var mye om vi skulle pakke ut på seerne der hjemme. Mm. Nå er det mye ettertanke, og hvis du ikke har vært inne og lest artiklen, så gå inn og les både artikkel 1 og artikkel 2 i Kents artikkelserie. Ja. Det er viktig? Det er viktig. Det er viktig, fordi det er ikke noen andre som sier det. Fordi hvis man sier dette høyt, så får man ikke noe jobb noe annet sted til dokument opp igjen. Og husk det, at når du blir kalt ytre høyre, så er du egentlig bare den gamle arbeiderbevegelsen. Det er ikke så ille som du tror. Da har du bare lyst til å ta vare på deg og familien din og dine, sånn at du kan sove godt om natta. Fordi yes. Tross alt nattesøvn er relativt viktig, og det er ikke det Jonas og Erna har tenkt å gi deg. Absolutt ikke, og med det så takker vi for i kveld. Takk.